Klar, Iman? Ja, jeg må bare ta en bild, da. Du vet da, vi skal I'm sorry.
her var 5 gange om 1. Og længe gå over. Og det er så fungerer. Det er du kan ikke kjøre før det kommer en annen politibil. Ja. Ja, men det kommer mer. Jo, men det er så mye annet før alle motorsykler går. Det er så skuttet. Ja, men... Ingen får lov til å kjøre ennå, for... Nei, nei, vi kjører ingen sted da. Siste gruppe kommer nå. Hup. Tror de delt opp i 4 grupper nå. Åja, så vi kjører ikke samlet. Nei, det er spredt. Kjøp på! Snart i Haugesund!